Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny Løvetannbarna. Jeg sjekket at sist Løvetannbarna ble publisert 31. januar. Det er 4 måneder siden. Hvorfor det har tatt meg så lang tid, det vet jeg ikke. Så jeg vil jo starte med å si beklager for det. Som jeg pleier å si, så setter jeg alltid trigger warning øverst i hjørnet, sånn at dere vet hva historien jeg leser om innebærer av triggere. Og så står det også når neste historie begynner, om dere vil skippe til den. Første historie handler om en jente, og hun skriver: «Jeg har aldri turt å fortelle min historie til noen før, men jeg føler tiden er inne for å få det ut. Siden jeg var bare 13 år gammel, var jeg i et forhold med en gutt. Jeg trodde han var the love of my life. Jeg klarte ikke å se at noe var galt. Alt var alltid min feil», sa han. Og jeg trodde på det. Siden jeg var 13 år ble jeg manipulert på en så grov måte at når min daværende kjæreste lå med noen andre, trodde jeg det var min feil. Jeg ble slått, dyttet, spyttet på, psykisk og fysisk mishandlet. Det tok over 2 år for meg å forstå at noe var galt. Jeg reagerte på en måte jeg aldri ville gjøre igjen. Jeg ble gal. Jeg kunne sitte og gråte hele natten, skade meg selv, og i visse tilfeller var det så ille at jeg ville ta livet mitt. Men for hver gang jeg fikk vite om en ting, så fikk jeg høre: «Men det er lenge siden. Det er sånn 1 måned siden. Jeg skal aldri gjøre det igjen». Jeg vet ikke hvorfor, men jeg følte jeg ikke kunne reagere på noe som hadde skjedd bak i tiden, selv om det bare var 1 måned siden. Men ikke bare hadde han sex med en annen, men over 20 andre jenter. For hver gang dette skjedde, spurte jeg meg selv: «Hva er galt med meg? Hvorfor er ikke du bra nok? Du har for små pupper, ta silikon, slutt å spise», og så videre. Jeg husker at de få venner jeg hadde igjen, fordi han ikke lot meg være med venner, hele tiden sa til meg at jeg bare måtte gjøre det slutt. «Du er over han om noen måneder, men det er virkelig ingen som skjønner hvor vanskelig det er før du er i situasjonen». Hele tiden fikk jeg høre: «Slår du opp, så dreper jeg meg selv». Hva gjør en 14 år gammel jente når hun får høre det? Jeg hadde i hvert fall ingen peiling. Jeg ble med denne fyren helt til jeg var 16 år. Utroskapet gjentok seg helt til det punktet hvor jeg tenkte at det var greit. Jeg syntes ikke det var noe galt i det, fordi det skjedde så ofte. Til slutt endte det opp med at jeg selv var utro. Jeg hadde drukket alt for mye, og det eneste jeg husker er at jeg sa til en venninne: «Når jeg er ferdig med han». Og da dro jeg med en annen. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg klarte ikke å slå opp, så jeg kom til tanken om at jeg bare ville ta hevn. Kanskje han klarte å slå opp da, og jeg visste at det var det beste. Etter denne hendelsen, da eksen fikk vite det, så ringte han meg. Han var lei seg. Han hadde drukket, så jeg dro hjem til han for å sjekke om alt var bra. Keep in mind, jeg var fortsatt glad i han. Jeg dro for å sjekke. Jeg åpner døren, og der løper han ned trappen med en kniv i hånda. Jeg løper etter, men han låser seg inne på rommet. Heldigvis kom moren hjem og fikk hjulpet han, og det gikk bra. Men et dypt kutt på halsen som jeg fortsatt ser i hodet mitt. Jeg var med han noen dager etterpå for å passe på han. Den dagen jeg skulle dra, drakk han seg full. Han tok meg inn på rommet, låste døren. Først startet han med å si masse greier for å få meg til å føle at alle problemene var min feil. Deretter prøvde jeg å gå ut og ringe faren min da han tok tak i hoften min, løftet han meg opp, kastet meg i veggen. Han gikk mot meg, kvelte meg til jeg svimte av da han sa ting som at: «Du skal ingen steder. Du skal være her og føle den smerten jeg har følt». Jeg lå der vettskremt. Jeg har aldri vært så redd før. Det er noe som ikke kan beskrives med vanlig redsel. Han hentet deretter en kniv. Kuttet seg selv foran meg. Når jeg prøvde å stoppe han, så kuttet han meg. Han startet etter det å ha sex med meg. Jeg sa nei flere ganger. Det eneste han sa under hele akten var: «Var det slik han gjorde det? Tenk at det er han. Likte du det like godt med han som med meg? Skal jeg sende en video av deg nå?» Og så videre mens jeg lå der bevisstløs. Kroppen min var i sjokk, og jeg klarte ikke å bevege meg. Verken klarte jeg å si noe eller gråte lenger. Jeg bare lå der. Jeg klarte ikke, og jeg turte ikke dra fra han, fordi han hele tiden sa han skulle drepe seg selv. En dag etter ba han meg om å møte han når han var på badet, fordi han ville snakke. Jeg dro dit. Vi begynte å krangle. Han begynte å drikke, og til slutt dunket han hodet mitt så hardt at han kunne alt han kunne i en benk. Jeg er selv overrasket over at jeg ikke besvimte, men jeg ble helt stum. Jeg klarte ikke. Jeg klarte ikke å si noe. Jeg ble svimmel og hørte ingenting. Jeg begynte å gå bort fra han, men da kom han bare etter. Han ringte moren og ba henne hente oss. Da sa han: «Ikke si noe til henne om hva som skjedde. Da får du se hva som skjer». Jeg var blå i hele panna og måtte finne på unnskyldninger til mine og hans foreldre. Det var forferdelig. Det nærmet seg slutten av forholdet vårt. En dag ble det plutselig slutt, på en måte. Vi var ikke kjæreste lenger, men ting skjedde. Han begynte å ta dop, kokain, heroin, molly og så videre. En natt kom han til meg klokka 5. Han hadde tatt masse dop. Pappa åpnet døren og han kom inn. Pappa sa han kunne sove på sofaen, men han fikk ikke lov å komme inn til meg. Men det gjorde han. Han kom inn. Ikke mye skjedde, men han prøvde å manipulere meg til å ta han tilbake. Men jeg hadde blitt sterk nå. Jeg hadde innsett at jeg var ferdig med han. Selv om det tok tid, og det var vanskelig, så kom jeg med over han.
Nå jeg 100% over han. Jeg kunne aldri sett for meg å være med han igjen. Etter forholdet hadde jeg en hendelse som skjedde på en fest. Noe som kan plage meg enda. Jeg ble for full. Jeg gikk opp for å være alene da 6 gutter kom inn. Dro av meg buksa og begynte å prøve seg på meg. Jeg husker nesten ingenting, annet enn at det var mange. Jeg hadde ingen sjans. Hva skulle jeg gjøre liksom? Jeg husker at jeg gikk ned til en kompis av meg etterpå. Jeg lå på badet og gråt. Mitt aller første angstanfall. Han ringte faren min, og pappa kom og hentet meg. Jeg hadde det forferdelig. Jeg følte meg skitten, ekkel, ubrukelig og mye mer. Hvordan ville en gutt noensinne ville være med meg igjen nå? Det er enda folk som ikke tror på at dette var et overgrep. Som sprer rykter og snakker om det, som om de vet hva som skjedde. Men etter lang tid med healing, så har jeg kommet meg forbi alt dette. Og jeg har aldri hatt det så bra som jeg har det nå. Uansett så blir det bra igjen. I starten var det vanskelig å gå inn i et nytt forhold. Men så lenge du prøver, så går det. Jeg sliter enda med å stole på folk. Jeg kan få tilbake flash under sex. Det er veldig sjeldent. Men jeg lærer meg dag for dag å håndtere det. Nå er jeg i et forhold med en superfin fyr. Jeg vet min verdi og hva jeg fortjener. Jeg vil aldri mer la noen behandle meg slik igjen. Alt dette har jeg tatt opp med psykolog. Det er noe av det viktigste du gjør. Snakke ut om ting som plager deg. Jeg må si at jeg sitter her helt i sjokk over at det finnes mennesker som kan gjøre noe sånn som dette med noen andre. Og her sitter du, frøken, og har kommet deg gjennom noe så forferdelig som dette her. Et menneske som har, fy faen, du må være en av de sterkeste personene jeg vet om. Virkelig. Og så vondt det må være at folk har fått dette med seg, og som snakker om det, som du sier, som om de vet hva som skjedde, men de vet jo ingenting. Uff. Tusen hjertelig takk for at du delte historien din. Historien din er viktig, fordi dessverre er det veldig mange flere som har opplevd overgrep og manipulerende, voldelige partnere. Dette her var et ekstremt tilfelle. Men takk igjen for at du valgte å dele historien din. Hei Nelly, jeg er bla bla bla, 18 år. Dette er da en jente som skriver en litt kort historie her. Jeg vil dele min historie med deg fordi du har hjulpet meg mye gjennom vanskelige tider. Kanskje jeg kan hjelpe noen andre. Jeg hadde en fin oppvekst på bygda med mamma og pappa og min søster. Oppveksten min har bestått av mye sykehus, noe jeg tenker at i seg selv former en ganske mye. Mamma og pappa skilte seg, og stefaren min kom inn i livet mitt da jeg var 12. Fasaden virket perfekt, og jeg ble veldig fort knyttet til han og glad i han. Men bak fasaden var det mørkt. Han begynte med fysisk og psykisk vold. Ordene hans borret seg fast i hodet mitt, og jeg kjenner fortsatt smertene i kroppen. Det startet med at han tok meg så hardt i armen at jeg fikk blåmerker. Men det eskalerte til ribbeinsbrudd og bristet kjeve. Men dette var ikke det vondeste. Det vondeste var å stå opp og rope om hjelp uten å bli tatt seriøst eller å få hjelp. Jeg ser tilbake på den mørke tiden som for det meste er helt svart. Mitt og mammas forhold ble ødelagt. Jeg sto der fra jeg var 12 til jeg var 15 og ropte etter hjelp, men min egen mor trodde ikke på meg. Jeg begynte med selvskading og prøvde å ta livet mitt. Jeg endte til slutt opp hos en psykolog som ikke mente jeg var syk nok. Mamma trodde ikke på meg og skjønte ikke hvordan jeg hadde det, og at jeg ikke følte meg trygg hjemme hos henne. Redningen min var venninnen min og familien hennes, som tok meg inn som en av dem. Jeg begynte å se lys i enden av tunnelen da jeg til slutt tok valget om å flytte til pappa. Mamma er ikke sammen med han mannen, og jeg prøver å bygge opp forholdet vårt igjen, men mamma har avvist meg. Jeg er ekstremt takknemlig for å ha pappa, og jeg har kommet sterkere ut av den mørkeste tiden i livet mitt. En ting som er så viktig når man har barn og hvis man er singel, er at når man drar og dater og skal møte noen, så er det så viktig å bli kjent med en person, sånn at man kan se hva slags person denne personen kan bli for dine barn. Og jeg er så lei av å lese, altså ikke lei av de som skriver det, men jeg er lei av systemet, fordi det er så mange barn og unge, tenåringer, unge voksne som forteller at jeg har fått beskjed om at jeg ikke er syk nok. Det er jo en grunn til at man oppsøker psykolog. Det er jo fordi at man trenger det. Hva om denne jenta ikke ble tatt inn under den familien, eller ikke hadde en pappa? Det finnes så mange ungdom som henne,
eller tenåring. Når en tenåring kommer til en psykolog og åpner seg om at «Hei, stefaren min voldelig». «Nei, jeg tror ikke på deg, du ikke sykt nok». Tenk så mange som opplever dette her med å ha en steforelder og forelder som bare kommer inn i livet ditt og bare gjør det til et helvete. Men jeg vil bare si at jeg synes det er respekt av deg at du prøver å bygge opp igjen ditt forhold med moren din. Det er ikke ditt ansvar, det er hennes ansvar. Og et tips eller et råd som jeg fikk av min psykiater da jeg var 18-19-20 år, han visste hvor svårt det var for meg å ikke ha en mamma og en pappa som mine veninners foreldre, og så at jeg var lei meg for at mamma og pappa var annerledes. Eller, ja, pappa var jo ikke annerledes, men han hadde ikke god kontakt med han. Og det er at på et eller annet tidspunkt så er man nødt til å kjenne at jeg trenger ikke foreldrene mine på samme måte som da jeg var 13 år. Nå må jeg prøve å begynne å gi slipp. Og så får heller foreldrene dine komme til deg og gjøre jobben med å bygge opp et forhold, uavhengig om den forelderen er syk eller ikke. I mine øyne så er ikke det barnet sitt ansvar, med mindre barnet er på en måte godt voksen, sterk og stabil, og at foreldrene på en måte egentlig aldri har gjort noe galt, men sliter, for eksempel. Da er det på en måte noe annet. Men når en forelder har sviktet jobben sin, så er det ikke barnet sin jobb og ansvar å fikse i det forholdet. Tusen takk for at du delte din historie. Jeg er veldig stolt av deg. Du er mye sterkere enn andre på din alder. Ta det med deg videre. Neste historie er også fra en jente. Hun skriver: «Hei Nelly. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal skrive dette, men jeg skal prøve å skrive det i kronologisk rekkefølge så langt det går. Det husker jeg var mitt største mareritt når det kom til boka mi. Å huske ting i kronologisk rekkefølge, det er ikke lett. Hvis du føler for det, må du bare gjøre om på historien eller si andre ting før noe annet. Jeg har hørt fra flere psykologer og venner at dette finner du bare opp. Dette høres ut som en film. Du snakker ikke sant. Men jo, dette er min historie og noe jeg ikke trodde kunne skje med meg. Jeg vil bare si før jeg starter at jeg kommer ikke til å gjøre om på historien din. Jeg leser ordrett hva som står, og det gjør jeg med alle sine historier, fordi jeg mener at hver historie har sitt preg over seg når jeg leser det på måten det står. Når jeg ble født, var både mamma og pappa sammen. Men dette viste seg ikke vare lenge. Etter cirka ett år fikk mamma nok. Da hadde pappa valgt fest over familie utallige ganger. Og helger. Mamma pakket det mest nødvendige og dro til morfar der vi bodde til vi fant noe eget. Jeg hadde delvis kontakt med pappa og farsiden min, men har hørt flere historier av mamma de gangene hun ga pappa en sjanse, fucket han alltid opp. Den verste var vel en jul i 2011. Jeg var 5 år og skulle feire min første jul sammen med pappa alene noen ganger. Jeg gledet meg, men dette skulle ikke vare lenge. Vi spiste middag før pappa sa: «Kanskje vi skal åpne noen gaver?» Jeg var helt i 100 og fikk min første iPad. Den viste seg å være nødvendig utover kvelden. Når det begynte å bli kveld, sa pappa noe sånt: «Jeg skal bare kjøre en tur og gjøre noe». Jeg sa selvfølgelig: «Ok, hva galt kunne skje?» Flere timer gikk, og pappa dukket ikke opp. Jeg gikk inn på iPaden, og pappa og jeg hadde fikset før han dro, og prøvde å få kontakt med noen som kunne hente meg. Jeg var 5 år, og alene sammen med katten min i et stort 3-etasjes hus. Meldinger gikk ikke an å bruke, uten at jeg husker hvorfor. Men jeg kom på at jeg og mamma hadde ordnet oss Kik-bruker, sånn at vi kunne tekste fra hustelefonen vi hadde hjemme til hverandre når hun var på jobb. Flaks for meg har jeg god hukommelse og husket innloggingen. Jeg ringte og sendte flere meldinger i håp om at hun skulle se dem. Men siden det var julaften på kvelden tok det tid. Klokka passerte midnatt og jeg fikk endelig svar. Tårene rant nedover kinnene mine. Jeg tror aldri jeg har vært så redd. Mamma kom fort som fy og hentet meg, og ingen av oss fikk kontakt med pappa. Jeg var redd han hadde dødd eller havnet i en ulykke og lå hjelpesløs alene en plass. Dette viste seg å være langt fra sannheten. Han hadde dratt til en kompis for å hente en gave til meg da han glemte seg og tok seg alkohol. Han ble værende uten å tenke på meg. Mamma ble rasende. Jeg tror det gikk 2-3 år før de i det hele tatt snakket til hverandre. Noe som tydeligvis hadde gått inn på pappa. Han var full i muskler og tatueringer og var ikke til å kjenne igjen. Da jeg endelig fikk dratt og overnattet litt hos farmor og farfar igjen, slik at pappa da kunne komme på besøk der, var det som en drøm for en 7-8 år gammel jente. Hele farsiden min var redd for at hvis de gjorde en liten feil til, så mistet de all kontakt med meg, så de kjøpte meg med å gi meg alt det jeg ville ha. Han hadde nå fått seg en ny kjæreste, og de virket lykkelige sammen, helt til de sa pang. Stemoren min hadde fått kreft. Hele familien var knust. Jeg og stesøsteren min gjorde så mye vi kunne sammen med henne, og tilbrakte mye tid, så mye som mulig tid
med henne, for hun visste at hun kunne dø. Plutselig en dag var jeg på besøk hos de, og det banket på døren. Jeg var nysgjerrig på hvem det var, siden stesøsteren min alltid hadde besøk av alle de fine vennene hennes. Men det var det ikke. Det var politiet. Jeg løp inn på soverommet til stesøsteren min og hylte: «De har kommet for å ta pappa!» Den gangen hadde jeg allerede vært vitne til en gang da politiet kom på uvarslet besøk og fant både ulovlig oppbevarte skytevåpen og narkotika i huset hans. Jeg var livredd. Pappa begynte å gråte og sa: «Hva har jeg gjort?» Han var bombesikker på at det var han de kom for. Men det var det ikke. Det var stemoren min. Hun hadde løyet om kreftsykdommen og fått utlevert ulovlig resept medisiner og forfalsket flere brev som skulle være fra sykehuset. Hun ble diagnostisert med Munchausen-syndrom, og i retten prøvde hun å skylde på pappa og si at det var han som startet, men ble heldigvis ikke trodd. Noen år senere fikk han ny dame. Hun var verdens snilleste. Pappa var veldig glad i bil, så de kjøpte og solgte flere biler før de plutselig ble skilt. Jeg fikk ikke dra dit mer. Han svarte ikke på telefonen lenger. Farmor og farfar sa han var på jobbreise, så jeg måtte nesten tro på dem. Før det nok en gang sa pang, avisoverskrifter, svindlet ekskjæreste. Det var pappa. Han hadde tatt opp lån i hennes navn for å kjøpe dyre ting til meg og som jeg ville ha. Han hadde blitt fengslet og svarte derfor ikke på telefon. I dommen ble han dømt for både svindel, men også narkotika. Det vil si at han hadde holdt på med narkotika skjul for hele familien i flere år. Jeg var skuffet og ekstremt trist. Jeg følte et enormt savn til denne farsfiguren i livet mitt, og farsdagene han satt i fengselet var verst. Alle var med fedrene sine, utenom jeg, for min far satt i fengsel. Etter 2 år i fengsel var han fri, og nå har han nok en ny dame. Men hun har hjulpet han mye mer enn de andre, og han sier selv han ikke hadde klart det uten henne. Jeg besøker de i familien på den siden så ofte jeg kan, men bor nesten 4 timer unna, så det er vanskelig å bare ta en rask tur innom. Historien gjennom livet mitt har jeg blitt vant til, og jeg og pappa reiser rundt og holder foredrag om hvordan det er å vokse opp med en rusavhengig, og hvordan alt det med rus er. Jeg og pappa har aldri hatt et bedre forhold, og vi kan snakke om alt og ingenting. Tusen takk for at du leste alt, og beklager om det ble litt rot, men det var sånn jeg følte at det ble best å skrive det. Ikke mist troa, jeg har troa på deg. Jente 15. Dessverre er det ikke alle som kvalifiserer seg til å være foreldre på visse tidspunkt av livet. Det som gjør meg veldig forbanna, er jo alt det presset som blir lagt på en så ung jente. At man i det hele tatt reiser fra en jente på 5 år alene i et stort hus, er jo omsorgssvikt i seg selv. Men hvis en forelder er syk, så er det jo på en måte, det er jo ikke noe vondt ment fra hans side, men det er jo fremdeles ikke en bra ting å gjøre. Men jeg synes det er veldig kult at dere på en måte nå har vokst sammen, og at dere drar rundt og holder foredrag, og at du bare er 15 år fremdeles, og at dette ikke er lenge siden, og at du klarer det, synes jeg er veldig kult gjort. Jeg håper at dere klarer å fortsette å ha det forholdet, og at han ikke gjør noe dumt igjen. Det må være vanskelig også å ha en forelder som er i fengsel. Det er nok mange som føler på skam, og at det er flaut. Dessverre så kjenner man veldig fort på sånne ting når du kommer til foreldre, men bare vite at det er aldri barnet sitt feil. Takk for at du delte din historie. Nå så tenkte jeg at vi kunne ta siste historie, og det er om en gutt, og han skriver: «Hei Nelly. Jeg ble født i Finnmark i 2005, og vokste opp der de første 6-7 årene av livet mitt. Denne tiden var ikke spesielt farlig eller skadende for meg, siden som barn merker man ikke alltid at det er noe galt eller annerledes. Jeg har en far som har vært rusmisbruker i flere år, grunnet egne traumer fra skolen, blant annet seksuell trakassering. I 2005, like etter at jeg ble født, ble pappa tatt for dopsmugling over grensen til Finland, og sonet i 5 år. I 2011 var jeg på ferie i Kristiansand på Kaptein Sabeltann Show. Jeg har aldri hatt det så bra siden den dagen, og jeg skulle ønske jeg kunne bli der, men det kunne vi ikke, på grunn av obvious reasons. Lite visste jeg at julaften 2011 skulle jeg bli passet av pappa, og jeg som aldri hadde sett faren min før, ble jo kjempeglad. Vi satt oppe til klokka 11 og spilte Mario og dro til flytårnet i den bygda jeg vokste opp i. Men den siste dagen skjedde det noe. Pappa hadde tenkt å lage mat til meg, pannekaker som var min favoritt, men han sa at han trengte bare litt søvn. Jeg husker at han la noe i munnen, ikke snus, men det resulterte i at han sovnet dypt av i flere timer, uten respons. Skulle nesten tro han hadde dødd. Da han ikke våknet, og jeg ble så sulten at jeg ikke klarte å sitte i ro mer, tok jeg på meg klærne og gikk ut i gatene, opp til huset til bestemor, hvor jeg visste at mamma var. De oppdaget meg før jeg kom fram til huset og spurte hva jeg drev med. Det var vinter, som sagt, og kanskje minus 10 grader, og jeg var bare 6-7 år gammel. Dette var siste gangen jeg så pappa sist.
og jeg har ikke hatt kontakt med han siden. Bare noen måneder senere flyttet vi langt vekk for å gi meg en ny start på livet. Men lite visste jeg eller noen andre hva som kom til å skje etterpå. Vi flyttet ned til Nordland fylke, nærmere sagt Lofoten, og det er her jeg ennå bor. På denne lille skolen skulle jeg bli tatt imot med gode tanker og smil. Men ettersom om jeg ble mer vanskelig å forholde seg til, fordi jeg flyttet vekk fra alle vennene mine til et sted hvor jeg ikke kjenner noen. På denne skolen ble jeg småterget litt i starten, og folk trodde jeg var mentalt forstyrret. Denne skolen hadde fått en beskjed fra mamma hva slags traumer jeg opplevde i Finnmark. Men enten hadde de ikke den kompetansen, eller så brydde de seg ikke. Fordi jeg begynte å havne i trøbbel for å forsvare meg ettersom mobbing begynte å vise sine farger i starten av 5. klasse. De mest vanlige var verbal hets, som å bli kalt homo, oppmerksomhetssyk, og at de tittet på han i garderoben, og mye annet. Jeg tok ikke dette så nært til meg, men det var før leirskolen i 7. klasse. Bare 2 dager før døde katten, som jeg så på som et søsken jeg aldri hadde. Vi hadde bursdag på samme dag, og vi pleide å være sammen, uansett hva jeg følte eller hva han ville. Etter døden hans så kjente jeg et stort tomrom i sjelen, som til dags dato aldri kommer til å bli fylt igjen. Mamma oppfordret meg til å dra på leirskolen uansett for å hjelpe til med sorgen, men det gikk ikke. Ingen hadde interesse i å være med meg, så det endte opp med at jeg satt alene på en huske en stor del av tiden, og hørte på musikk alene de neste 3 dagene. Det styggeste som har skjedd begynte å vise seg da jeg begynte i 8. klasse. Da fikk vi en ny kontaktlærer, og dette lørvet av en lærer skulle vise seg å være det mest kvalmende menneske jeg har vært borti. Hun ville kjefte på meg for ingen grunn, men la bitch-jenta gjøre som hun ville. Dette viste ekstremt stor forskjellsbehandling og tillitsbrudd. Jeg ble grovt mobbet verbalt og utfryst i denne perioden, og ingen gjorde noe for å stoppe det. Dette ga meg ingen form for trygghet i et skolesammenheng eller på fritiden ute på bygda. På slutten av 8. klasse fikk jeg oppfordring til å ta mitt eget liv anonymt på Snapchat, og jeg rapporterte det til både mamma og kontaktlærer. Jeg gikk inn i en dyp depresjon i de neste ukene, fordi den meldingen fremhevde de tankene jeg hadde siden 6. klasse. Hvis jeg dør nå, er det noen som overhovedet ville brydde seg? Da jeg fikk hendene mine på serien 13 Reasons Why, så ga det meg en stor inspirasjon for egen hevn. Jeg skrev et dokument på 30-40 sider, inkludert bilder av ting som har blitt sagt og gjort mot meg av elever og lærere, men jeg gjorde ikke noe med det. Det vanskeligste niende var at jeg innså at jeg var forelsket i en gutt, og jeg fant ut av at jeg er bifil. Miljøet jeg var i var ekstremt homofobisk, og jeg holdt det for meg selv. Det som fikk mamma og meg til å bekke over med den skolen, var at en av elevene på dokumentet mitt hadde fått snusen i det, og satt opp et møte med meg, mamma, hans egen mor, kontaktlærer, rektor og han selv. Han er en av de som mobbet meg mest, men har et rykte blant de voksne som gullbarnet som ikke gjorde noe bra. Dette møtet resulterte i at alle fremstilte det som om det var min feil, at jeg ble mobbet, og hvis jeg hadde en mental lidelse, så ville det svart på alt. Bare gi han noen piller. Jeg ble så stresset og angstfull under møtet at jeg klorte meg selv på armen, sånn at jeg nesten begynte å blø. De så bare på meg med et blikk som sa, «Er du ferdig snart?» Mamma hadde fått nok og fikk meg sendt over til en annen skole i nabokommunen. Det som mobbeskolen hadde klart å ødelegge min selvtillit i en periode på 7 år, hadde den nye skolen klart å reparere på bare 6 måneder. Selvtilliten min er mye mer stabil nå, og jeg er en forkjemper av mobbing i mobbekommunen jeg enda bor i. Jeg har den beste mannen til kontaktlærer, og jeg kommer godt overens med de på ungdomsskolen. Det eneste problemet jeg har med den nye skolen, er at jeg føler meg veldig nær til kontaktlæreren, til det nivået at han for meg tar opp det stedet faren min forlot. Han får meg til å føle meg trygg på en måte ingen har gjort før. Og det er noe av det beste som har skjedd meg på mange år. I de siste 8 årene hadde jeg gått rundt med konstant angst for nye angrep og mobbing. Men nå vet jeg at det ikke er barna som mobbet eller jeg som var problemet. Men at de som jobbet på skolen ikke gjorde jobben sin. Men det skal jeg sørge for at ikke skjer igjen med andre så om så over mitt dødlik. Jeg er så takknemlig for at du hadde en så bra og oppegående mamma som virkelig sto på og gjorde mammajobben sin. Jeg er så spent på hvordan livet ditt utarter seg. Du virker som en så fin fyr. Som du skriver på slutten her, at du har lyst til å sørge for at ikke det skal skje igjen, synes jeg er veldig fint. Jeg er veldig sikker på at du kommer til å bli noe sånn barne- og ungdomsarbeider, eller som jobber på skolen, og som er sånn hauk for å følge med, observere. Noe som er en veldig, veldig viktig jobb.
Vi også hadde jo noen veldig dårlige lærere på min skole, så jeg vet litt hva du mener. Det jeg synes er veldig trist, er at det er så mange som søker seg inn for å bli lærere, og så er barna bare heldige om de dukker opp på en skole hvor lærerne tar jobben sin seriøst. Tenk at det skal være flaks hvor du bor en, for om du får en god skolehverdag eller ikke. Det burde det ikke være. Alle lærerne går på samme skoler, de lærer det samme. Du er en veldig tøff gutt, en tøff ung mann, og jeg heier skikkelig på deg, og jeg tror at du kommer til å bli noe skikkelig bra. Men det var det. Jeg lover at ikke det skal ta like lang tid før jeg legger ut en ny løvetannbarna. Jeg vet at jeg sier det, og jeg sa det sikkert i sist video. Det er bare mye tanker i hodet mitt hele tiden, så jeg glemmer, og så kommer jeg på det, og så glemmer jeg, og så kommer jeg på det, og så. Jeg håper at dere likte videoen. Dere er virkelig tøffe. Hvis det er noen som har lyst til å sende meg sin historie, 100% anonym. Jeg har også sånn at hvis noen glipper og skriver navnet sitt, så nevner jeg heller ikke det. Da kan dere sende det til meg på mail, deres historie. Og så snakkes vi i neste video. Love you guys. Ta vare på hverandre. Ta vare på dere selv. Så snakkes vi i neste video. Ha det.